Gode kamerater, til vanlig er 1. mai en innholdsrik dag for oss i arbeiderbevegelsen. En dag der vi møter våre kamerater, der vi synger, der vi spiser lunsj, og ikke minst der vi går i tog for å kjempe nye kamper. Og vi markerer den internasjonale arbeiderdagen. Jeg hadde gledet meg til å komme til dere i Øygarden i dag, og en hilsen som dette vil aldri bli det samme som å møte dere og markere dagen sammen med dere. Men jeg er likevel glad for at jeg får muligheten til å hilse dere på denne måten digitalt, så får vi heller ha besøket og arbeidersangene til gode til neste år. Kamerater, jeg har lyst å begynne med å si noe om den situasjonen vi som samfunn nå står i. Koronapandemien har stor påvirkning på samfunnet vårt lokalt, nasjonalt og internasjonalt. Den påvirker oss alle på et eller annet vis, og den minner oss samtidig på viktigheten av vår bevegelse, av fellesskap, av samhold, av dugnad. Ord som for oss er en helt naturlig og selvsagt del av oss og vår bevegelses identitet, men så den siste tiden har preget samfunnsdebatten i større grad enn vanlig. For det er ofte i tøffe tider vi virkelig ser verdien av solidaritet. Og tider som dette viser hvorfor vi fremdeles trenger arbeiderbevegelsen. Tider som dette viser hvorfor vi alltid setter fellesskapet først. Og tider som dette viser ikke minst hvorfor vi trenger en dag som 1. mai. Mange er selv rammet, og vi kjenner alle noen som er permittert, eller på andre måter direkte rammet. Enten det som følger den internasjonale økonomiske nedturen vi nå står i, eller de dramatiske og svært inngripende tiltakene som har vært iverksatt for å håndtere pandemien i Norge. Tiltakene har vært helt nødvendige for å begrense og hindre smitte i samfunnet, og for å kunne bygge opp kapasitet i helsevesenet vårt, slik at vi er rigget for å kunne håndtere nye faser av pandemien. Men tiltakene, sammen med oljeprisfallet og internasjonale tiltak, kommer med noen svært dramatiske konsekvenser, og det er konsekvenser som vi som samfunn er nødt til å stå sammen om. For kamerater, som samfunn har vi krevd mye av enkeltmennesket den siste tida. Vi har bedt folk om å holde seg hjemme fra jobb, vi har stengt ned store deler av samfunnet, som har påvirket veldig mange sin jobbsituasjon, og vi har stengt ned barnehager og skoler. Det har fått store konsekvenser for enkeltmennesker og for norsk økonomi. Nå åpnes Norge gradvis og forsiktig opp igjen, men konsekvensen av pandemien og tiltakene vil påvirke Vestlandet, Norge og verden i lang tid fremover. Jeg vil derfor bruke denne talen til å komme med et tydelig budskap, og det er at vi som samfunn nå og i tiden fremover må stille opp for folk. Sånn som vi krever at folk stiller opp i den nasjonale dugnaden vi nå står i. Det betyr at vi må hjelpe bedrifter som sliter. Vi må sikre at kommuner og fylkeskommuner har økonomi til å levere de tjenestene de skal i år og i årene fremover. Og vi må ikke minst sikre at mennesker som nå er permittert eller oppsagt og kjenner på en stor usikkerhet, igjen kommer tilbake i jobb. Jeg er glad for at regjeringen allerede nå har lagt frem flere tiltakspakker for å avhjelpe den krevende situasjonen, både for bedrifter og for kommuner, og at de har varslet at det vil komme mer. Men jeg er av den klare oppfatningen at disse pakkene først ble så gode, så kraftfulle og så treffsikre som de nå har blitt etter Stortinget, med Arbeiderpartiet og Venstre siden i spissen, hadde behandlet dem. Og særskilt viktig var det å få en arbeidstaker og arbeidsfolk sitt perspektiv. Det var nødvendig å sikre en mer sosial innretning på pakkene som ble lagt frem fra regjeringen. Arbeidstaker har nå blitt sikret flere dager med full lønn hvis de blir permittert, og ordningene for lavtlønte, så vel som omsorgspengeordningen, ble rausere. Det var nødvendig å få på plass ekstra ordninger for selvstendig næringsdrivende, frilansere og lærlinger. Vi sørger for et kraftigere tiltak til bransjer og bedrifter som sliter, ikke minst direkte støtte til de som over natt og mister omsetningen sin, da vi stengte ned, men også gjennom tiltak som nedsatt arbeidsgiveravgift, slik at bedrifter som har problemer med å betale regninger, kan holde på sine ansatte lenger. Man sikrer permitterte arbeidsfolk for kurs og etterutdanning, og deler av det ekstra lånet studenter får gjennom lånekassen blir omgjort til stipend. Arbeiderpartiet har sammen med opposisjonen også satt foten ned for utbytte, bonuser og lønnsfest i de bedriftene som nå mottar hjelp fra fellesskapet.
Summen av alle de tiltakene som nå iverksettes, både lokalt og nasjonalt, vil bli stor. Og vi kjenner enda ikke alle konsekvensene som vil komme i tida fremover, og likevel er det min klare oppfatning at det er riktig å gjøre det vi som samfunn nå gjør. Fordi vi har råd, fordi vi som samfunn må stille opp når det trengs, og fordi det vil være enda dyrere å la være. Så, kamerater, i dag er det 501 dag igjen til stortingsvalget i 2021. Og etter 8 år med Erna Solberg og Høyre i regjeringskontorene trenger vi nå et skifte. Vi trenger en ny regjering, en regjering som setter fellesskapet og vanlige folk først. Og den lange valgkampen, den starter nå. Og det er en valgkamp som skal handle om hva kurs vi som arbeiderbevegelse ønsker for landet vårt. Og vi skal sammen stake ut den kursen i månedene og året som kommer. Vi skal sammen utvikle ny og god politikk, og vi skal sammen rette blikket mot fremtiden. For selv om det nå er spesielle tider, så vil hverdagen igjen komme. Mye vil bli som før, men ikke alt. For noen av endringene vi nå ser, som en konsekvens av pandemien, vil trolig bli varige. Jeg tror for eksempel at digitale møter og måter å kommunisere på digitalt, som dere ser nå, der jeg hilser dere på denne måten på 1. mai, er en av de store endringene vi vil se. Det vil trolig føre til mindre reiser, færre fysiske møter, som igjen vil ha innvirkning på ganske mange bransjer. Jeg tror at koronapandemien vil sette fart på den politiske debatten rundt det å skape nye industrier i Norge, og vi i arbeiderbevegelsen må som alltid gå foran. For eksempel mener jeg og Arbeiderpartiet at staten i årene som kommer skal bruke midler på å utvikle nye industrier i tilknytning til eller i forlengelsen av eksisterende. Og flytende havvind er bare ett eksempel på en fremtidsrettet industri som kan bygges på toppen av en verdensledende leverandørindustri, som i dag hovedsakelig arbeider inn mot olje- og gassektoren og virksomheter langs Vestlandskysten. Jeg håper de andre partiene som ønsker et regjeringsskifte i 2021, sammen med Arbeiderpartiet, bruker valgkampen både til å sparke i gang disse debattene, og ikke minst vise frem hvordan vi skal ta Norge videre og utvikle ny politikk i våre valgprogram. Det vil kunne gi oss nye fremtidsrettede industrieventyr på Vestlandet, det vil kunne sikre eksisterende arbeidsplasser, og det vil ikke minst kunne utvikle nye arbeidsplasser. Så til slutt, kamerater, jeg er sikker på at Norge vil komme seg gjennom også denne krisen. Fordi vi som samfunn har en evne til å stå opp for hverandre og holde sammen når det er som tøffest og når det gjelder som mest. Og jeg håper at vi snart får se at barn og unge igjen leker sammen i gatene våre. Jeg håper vi igjen snart får se industrien og næringslivet på Vestlandet blomstre. Og jeg håper at vi får en ny regjering ledet av Arbeiderpartiet i 2021. Gratulerer så mye med dagen. God dag, kamerater. Jeg heter Jonas Alexander Foldnes, og jeg kommer fra Øygarden Sosialistisk Ungdom. Nok en gang møtes vi på valen. Likevel er det ikke sånn som jeg hadde sett for meg at det skulle være i år. Jeg så for meg et langt tog fullt av mennesker som holder røde flagg. Jeg skulle gå i dette her toget her, og jeg skulle hyle sånn at jeg etterpå ikke engang kunne snakke. Selv om det ikke ble sånn, så vet jeg at i de 1000 hjem så sitter det mange spente og sinte sosialister som er klare for å ta opp igjen kampen. Og det skal vi. I det siste har vi derimot måttet kjempe en annen kamp. Vi opplever en pandemi. Og vi har sett sykepleiere, lærere, renholdsarbeidere, butikkmedarbeidere og bussjåfører, blant andre, står på barrikadene i denne kampen. Hver eneste en i disse yrkene er en del av ryggraden til Norge. Og selv om applaus og litt grann heder og litt grann ære for en gang skyld gis, så er ikke det nok. En av to ting som vi alle bør stå på barrikadene for, er økt respekt for disse yrkene. Som sagt tidligere er dette ryggraden til Norge, og det holder det ikke at folk i disse yrkene ses på som andre rangs innbyggere. Det er ikke sånn at kaksene som sitter på pengehaugene sine er de som holder samfunnet vårt i gang. Det er det folk i disse yrkene som gjør. Den andre av de to tingene er bedre arbeidsvilkår. Jeg har selv en far som er bussjåfør, som har gått gjennom de nådeløse anbudsrundene i kollektivtransporten og sett sine arbeidsforhold redusert til en skrott av det de var tidligere. Jeg har selv en mor som er renholdsarbeider,
og som har måttet jobbe med usikkerheten som kommer ved å jobbe på månedskontrakt, til månedskontrakt, til månedskontrakt. Begge har stått på under denne krisen, til tross for de store utfordringene. Og det har også deres kolleger. Et annet yrke jeg gjerne vil dra fram, er de som har stått fremst i kampen mot viruset. Sykepleiere. Det smerter meg å se at sykepleiere blir tvunget til å jobbe deltid og jobbe under uverdige arbeidsforhold. Når jeg vet at det er disse her som er våre fotsoldater i denne kampen. Dette er folkene som tar vare på barna våre, på foreldrene våre, på oss. Og vi må behandle dem deretter. Vi er nødt til å skape en heltidskultur, blant annet ved å sikre en lovfestet og reell rett til heltid. Vi må innføre 6-timersdagen, sikre at flere får fast arbeid, øke lønnsnivået for lavtlønnede, få unge inn i arbeidslivet, og vi må fortsette å gå veien mot likelønn. Her er det å gå veldig hardt til verks, og det gleder jeg meg til å gjøre sammen med dere. Jeg er stolt, jeg er glad, og jeg er takknemlig for at jeg får lov til å ta del i arbeiderbevegelsen. Når det røde flagget vaier i luften over meg, og internasjonale kimer i luften rundt meg, så kjenner jeg at det går frysninger nedover ryggen min. Jeg gleder meg til nok en gang synge internasjonal sammen med dere. Vi skal nok møtes igjen på Valen. God 1. mai, gode kamerater. Kjære partivenner, kjære kamerater, gratulerer med dagen. Jeg heter Henning Ekerhod, og min appell, den omhandler lærlinger og det grønne skiftet. Vi som vokser opp her ute på kysten, vi er vant til å øse båten og passe på fortøyningene, og det store spørsmålet er hvorfor. Ja, rett og slett, for om du har en båt, så lyt du passe på at den flyter i dette vestlandsværet. Vi er alle i den samme båten når det gjelder utfordringene med arbeidsplassene, og det er hele nå 430 000 arbeidssøkende. Nå, da pandemien så vidt har begynt å slippe taket i vårt kjære land. Det er et voldsomt høyt tall. Arbeidsledigheten er høyst blant kvinner i aldersgruppen 20-24 år, på hele 17%. Deretter følger menn i samme aldersgruppe med 15,5%. Dette, folkens, er Norges framtid, og vi voksne, vi må vise politisk mot og vilje for å få redusert denne ledigheten. Vestland fylke har ca. 6500 løpende lærekontrakter, og det er trist at det er nå om lag 420 lærlinger som er permitterte for lærlingeplassen sin. Alle fag og svenneprøver er stoppet opp på grunn av pandemien, og framtidens fagarbeidere må jo bli utdannet nå. Konsekvensen er jo også at vi er ikke i balanse med fagutdannet arbeidskraft når vårt kjære land endelig snart kommer i gang igjen, og planlagt arbeid kan da ikke utføres. Gjennomføring av fag- og svenneprøver er stoppet opp, og dette gir også en propp i systemet for inntak av nye lærlinger fremover. Yrkesopplæringsnemnda i Vestland oppfordrer næringslivet nå om å ta ekstra vare på lærlingen. LO, NHO og Vestland fylkeskommune har i april blitt enige om å etablere et arbeidsutvalg som skal følge situasjonen tett med hensyn til fagopplæring, nemlig for å ivareta lærlingen og ikke minst at permitteringer er siste utvei. Bedriftene trenger fagfolk og må ikke havne i en situasjon der de også mister lærlingene. Da kan bedriftene også slite i flere år fremover med å få levert oppgavene med fagutdannet arbeidskraft. Her må vi jobbe for at næringene og yrkesopplæringsnemnda samhandler på tvers for til gode løsninger, slik at ungdommen får anledning til å bygge landet fremover. Vi er også alle i den samme båten når det gjelder utfordringer med klimaendringer her i verden. Og hvordan står det til med det grønne skiftet her ute på berget da? Jo, vi også skal nemlig nå målet med å begrense global oppvarming til godt under 2 grader Celsius. Store oljeselskap har ambisjoner om å kutte klimautslipp i Norge til nær null i 2050 og har ambisiøse investeringer i fornybar energi. Klimaforskerne sier at omstillingen og overgangen til et mer bærekraftig energisystem der går for sent. En temperaturstigning på godt under 2 graders målet gir ikke rom for flere forsinkelser. Det er et særs viktig arbeid som nå må gjøres av politikere, næringsliv og forbrukere for å få til
lave karbonutslipp. Det er også gledelig at Norge satser på å bygge ut vindmølleparker offshore, og vi kan bli en havvindnasjon med ny kompetanse. Vi må erkjenne at energikildene hver av bruk i dag i stor grad må legges om dersom vi skal lykkes i denne prosessen. Vi må jobbe intenst med å få på plass verdens første infrastruktur for lagring av CO2, og Øygarden kan få verdens første lager som kan ta imot CO2 fra ulike industrikjelder. Ideen er jo at man skal fange gassen fra store utslippskilder på land, transportere den til mottaksanlegg i Øygarden, pumpe det ut i rør til Nordsjøen og injisere den for lagring i fjellet 3000 meter under havbunnen. Det er et spennende prosjekt. Dette kan bli et mottaksanlegg for hele Europa og kan bety løsninger for industrien som ikke har mulighet for å lagre eller håndtere sin CO2-produksjon. Dette kan også gi mange nye arbeidsplasser i fremtiden med videre prosessering av lagret til andre produkter vi har bruk for. Selv om pandemien har gitt verden en utfordring med fulle oljelagre nå, så trenger vi olje- og gassenergi mens vi planlegger å omstille oss fremover. Derfor må vi fortsette å produsere olje og gass, men med så lave utslipp som mulig, erstatte kullkraft med gass, og sørge for en betydelig vekst i fornybar energi og utvikle lavkarbonløsninger. Det grønne skiftet, det krever fagarbeidere med dagsaktuell endrings- og utviklingskompetanse. Vi må satse på lærlingene. Vi må også alle bidra til et samfunn og næringsliv som skal få nok faglært arbeidskraft til rett tid. Husk at å vare på lærlingene eller utvikle karbonfangst og deretter gjøre dette med ny kompetanse i fremtiden, det er viktig, og vi er også alle i samme båt. Dette kommer til å gå bra. Ha en fin 1. mai. Takk. Hei, jeg heter Sille Linseth fra Øygarden AUF. God dag, kamerater. I dag er en viktig dag. Vi minnes de som har kjempet viktige kamper før oss. Og vi ser på kamper som er her, og de som vil komme. Verdier som solidaritet og likhet er viktigere enn noen gang. Spesielt i disse dager med koronakrise. Vår tilliten til hverandre er nøkkel til å lykkes. Den tilliten har blitt bygd opp i over mange år av sosialdemokratiet. Og dette må bygges videre på av sosialdemokratiet. For å holde tilliten og styrke den i fellesskapet oppe. Nå i koronakrisen ser vi viktigheten av de som virkelig holder samfunnet oppe. Som butikkmedarbeidere, renholdspersonell, bussjåfører og sykepleiere, for å nevne noen. Som det daglig risikerer egen helse i den viktige jobben de gjør under denne pandemien. Og dette er ofte også den gruppen som tjener minst. For i dagens samfunn ser vi klare tegn til økende forskjeller. Over 110 000 barn vokser opp i dag i fattigdom. Forskjell blir større mellom dem som har mest og som holder på rikdommen, mens de som allerede har lite, får mindre å leve på. Dessverre er verden urettferdig, men den er ikke fattig. Vi må kjempe for å bekjempe ulikhetene som vi ser vokser. Skole og utdannelse vil være viktig i kampen mot ulikhetene. At man har muligheten til videreutdannelse i voksen alder har stor betydning for å oppdatere kompetansen til tiden som vil komme. For skole skaper muligheter, og ny kompetanse skaper nye tanker. Og nye tanker er viktig i krisen vi også står i, nemlig klimakrisen. Vi må tenke nytt på klima. Vi må tenke på at industrien blir klimaløsende midt oppe. For fremtidens arbeidsplasser er klimavennlige. Da er det viktig at vi har kompetansen å møte denne krisen. Vi må fortsette å skape med det vi har, men vi må tørre å satse på nye og spennende arbeidsplasser. Det er viktig at vi tar hele Norge i bruk, fra havs til fjells. Å bruke kompetansen som norske arbeidere har, for vi har mye å ta av, eksempelvis skogbruk, mineraler, havvind og karbonfangst. Og det er viktig at vi fortsatt kjemper dette her gjennom fagbevegelsen. Ha en god 1. mai, kamerater!
Nils Bjarte Sele, Rødt Øygarden, kommunerepresentant for Øygarden kommune. Også Rødt i Øygarden kommune vil på arbeidernes internasjonale kampdag hylle norske flagg og arbeiderfaner og ønske venner og kampfeller til lykke med dagen. Men på himmel over flaggstengene er det dannet seg mørke skyer som varsler om samfunnsmessige brytningstider med usikkerhet og store utfordringer. Denne våren har grunnleggende samfunnsforhold i Norge og verden blitt radikalt forandret, og minst tre kriser er nå i utvikling. Korona, økonomi og oljekrisen. Slik det ser ut, vil disse samfunnshendelsene få stor innvirkning på livene til folk både i Norge og andre land i verden. Koronaepidemien er en av verdens omspennende helsekrise. Selv om regjeringen har begynt å åpne opp på gjeldende restriksjoner, vet vi ikke hvordan det blir fremover. Tilbakefall kan påregnes. Avgjørende er at smittefaktoren blir under 1. Da vil epidemien dø ut litt etter litt, og så er det videre forventninger om en vaksine. Det gode spørsmålet blir når og hvordan samfunnet kan komme tilbake på et akseptabelt levesett for befolkningen. Prognosene varsler om økonomiske nedgangstider har i de siste ukene veltet inn over Norge. Det internasjonale pengefondet har presentert prognoser om en økonomisk nedtur for hele verden. Spesielt ser det illevarslende ut for Norge med disse nøkkelordene. Verdensøkonomien er i fritt fall. Norge vil få den høyeste arbeidsledigheten i Nord-Europa og historisk dyp represjon. Høyt utdannete økonomer landene rundt kommenterer, diskuterer og vektlegger alvorlighetsgraden av rapporten. Men prognose er prognose, og bare fremtiden vil vise hvordan det blir i virkeligheten. I tillegg til disse to krisene har verden også fått oljekrise, som er trigget av nedgang i forbruk og overproduksjon. Følgen av dette er oljeprisen har hatt jojo-forløp de siste ukene. I perioder ned 40%, og med tilhørende uro i markedet og på børsen. Dette gir stoppsignal for videre investering i norsk oljeindustri, som igjen er illevarslende for arbeidsplasser i leverandørindustrien. Et viktig spørsmål som blir underkommunisert er hvordan virkeligheten kan bli for permitterte og arbeidsledige når det enkelte sin støtteordning i NAV-systemet er oppbrukt. Av stor viktighet er det at regjeringen og Stortinget våger å se viktige løsninger på å sikre og skape varige arbeidsplasser for nordmenn og bidra til et viktig norsk kompetanse blir bygget opp for fremtiden. Næringspolitisk handler det rett og slett om hvem som skal bygge landet i årene som kommer. Arbeiderklassen og arbeiderbevegelsen må rigge seg for store utfordringer knyttet til arbeidsplasser for lønnsmottakere. Det vil bli en viktig skille mellom de som er langvarig arbeidsledige og de som har arbeid. Fagbevegelsen må anstrenge seg for å øke organisasjonsandelen og inngå samarbeid og allianser for å sikre et demokratisk arbeidsliv. Arbeiderbevegelsen skapte den norske modellen som i utgangspunktet var sosialdemokratisk, og som høyresiden alltid har kjempet imot. Vi ser nå at våre viktigste samfunnskritiske arbeidsplasser, som også er bare lavlønnsyrker. Disse arbeiderne har gjort en fantastisk jobb i denne krisen og fortjener fullt ut vår applaus. Men skal vi ikke også gi dem full støtte i årets tariffoppgjør for å heve lønnen til en mer anstendig nivå som viser den samfunnsviktige betydningen av disse yrkene? Avslutningsvis, kamerater, ønsker vi alle gratulerer med en litt annerledes arbeidernes dag. Takk.